I dag er jeg på laksefisken i Lågen, Stubben. Jeg heter Leif Egil Solberg. Velkommen til Vangårsfilm. Dagens husdyr er Berkeley lakseslanga mi, med mark, ambassadørsnelle for ABU, kraftige saker. Litt annet enn det jeg vanligvis pleier å gå rundt med når jeg fisker sjøørret. Men for å si det sånn, hvis det smeller på en 10 kilos laks, så skal jeg i hvert fall ha utstyr i orden. Vært du aldri. Take a step into the river, get down on your knees. Come to the mountain, we'll take it in the view. You will find the light. I Norge og her i Lågen har det vært fisket laks helt siden fisken etablerte seg i elvene etter siste istid. Leif Egil startet dagen 05.00 sammen med to andre ivrige laksefiskere, Kristoffer og Roar. Det tok ikke lang tid før Roar hadde en laks på kroken. Fiske etter storlaksen fortsetter. Forskjellig agn, ulike teknikker, ingenting skal være uprøvd. Alt gjøres for at laksen skal bristes. Etter en stund med mark så byttes det til sluk. Det kan jo hende at laksen biter på noe blankt og skinnende. Det er ikke bare bare å være fisker i disse dager. Har du ikke dokumentert på Instagram, så har du liksom ikke vært på fisketur. Sånn har du faktisk blitt. Med fornyet tro og pågangsmot så bærer du ut i elva. Laksen, den står der ute i renna.
litt mer mark. Hver gang jeg kaster inn til fjellet der borte, så kommer marken tilbake med spist og opphugd. Så enten er det masse småfisk, eller så er det noe som koser seg der ute. Jeg har hatt en 2-3 natt, og nå har vi sett ganske mye fisk som hopper opp og ned her. Det henger en fin der oppe, så vi får håpe det blir flere. Liker du Vandres film? Liker du det vi holder på med? Trykk abonner, trykk på bjellesymbolet, så får du beskjed når neste film kommer. Kos dere! I forrige film så annonserte vi at vi skulle ha en giveaway for å sette pris på våre abonnenter. Nå er vi her. Da er det vel på tide å kjøre en liten trommevirvel. Den heldige vinneren, det er Rolf Stalheim. Gratulerer til deg. Send oss en melding på Valros Film på Facebook, på privat melding, så tar vi en prat der. Vi setter stor pris på om du abonnerer på kanalen vår, hvis du ikke allerede gjør det. Inntil videre, så ses vi i neste video. Hey!